me on a treasure hunt. I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me. Papirene da, får de oversatt, så jeg kan reise tilbake igjen til Hanoi. Så nå er jeg på sykehuset her bak, og får i fødselsattesten sin. Så har vi vært på et annet kontor langs gata, som er da ordnet ID-papirer og bevis på at hun er ikke gift fra før. Altså sin sivilstatus. Så har vi også fått husbok. Alle her nede har en husbok. Hvis det ikke var en husbok var for noe, så, men nå vet jeg det. Og den skal vi få oversatt. Da tenker jeg at når vi har fått gjort det, så er det mulig at vi i morgen kan begynne å tenke på å komme oss videre. Så, sånn er det. Mye arbeid, mye reising. Kjekt å være tilbake til Sanandaketa. Nå skal vi kose oss. Tilau! Skål! Sjåføren vår har tatt opp det med en liten lokal. Restaurant, der vi tar takk pils. Hei hei. Og siden jeg ikke vil drikke av glass da, så har jeg fått en egen, sånn... Nei, men nå får jeg endelig høre Laos music. Han har vel plassen som spiller litt deg. Det er altså da... Lava. Kult. Først gang jeg hører det er jo litt uvant med det her med jul og sånt, men
så at nå det altså da... Ja, julenissen her da, fortsatt. Så det fint. Kjekk det. Jul hele året. Det har vært en veldig rar dag. Pussig. Og jeg har vært på fest med masse tuk-tukker. Veldig koselig. Takk øl. Og nå får vi enda den kvelden her med å drikke kava med Kankam. Ann, selvfølgelig. Og hennes nevø, Seb. Vi kom oss frem til, vi endte hjem i dag tidlig, cirka klokka 5. Jeg fikk tatt oss en taxi til flyplassen. Men det var jo selvfølgelig ikke fly som gikk til Hanoi før klokka er nærmere 4 i dag, så da rekket vi ambassaden i dag. Ja, nå er vi i hvert fall kommet oss til Hanoi. Og det var ikke så enkelt å komme seg til Hanoi, for min del allikevel, for det er andre gangen du reiser inn på i løpet av en måned, så må du betale masse penger for et visa. Det koster meg nesten 2000 kroner å komme meg inn til Vietnam igjen. Det er grått og cirka 32 grader. Og vi er sliten. Jeg tror vi skal få oss en dusj, og så da vi spiser, så drar vi sikkert på hotellet, og så må vi komme oss på ambassaden så fort som mulig i morgen. Har vi fått levert fra oss papirene på ambassaden. Så, men da er vi tilbake til hotellet, og så får vi se hva vi skal finne på denne helgen her, for nå er det fredag, og vi får ikke gjort noen ting mer før ambassaden ringer oss og sier at enten så mangler det noe, eller så godkjenner de, forhåpentligvis da før det er 20. Det er veldig fint å få se et par dager i Pattaya før vi skulle hjem. Ja, dette her må jo være toppen av ironi. Nå fikk jeg akkurat telefonen for 20 minutter siden. Kan dere være snill å komme til ambassaden og hente pass og visa? Og så brenner det her. Men det ser ut som de kanskje har slokka. Ja, det ser ut som faren er over. Ja, det hadde jo vært jævla typisk om ikke vi fikk... Men det viste seg heldigvis at det var bare en øvelse. Så det var jo kjekt. Folk ler og koset seg. Og... Da er det lørdag morgen. Nå reiser vi tilbake igjen til, eller tilbake igjen, vi reiser til Pattaya i dag. Så vi får 5 dager og kaster litt piler og treffer litt gamle kjente. Forrige uke så var det så dårlig mage, nå har han fått det samme. Sånn er det. Det er alltid et eller annet som du kan få i det som ikke er bra. Selv om du aldri er så forsiktig. Så. Det er det uansett. Det skal bli godt å komme seg til Pattaya.
looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Så da blir det fest. Even in the hard times, you and I can weather any storm. We got Nanama, I want boyfriend. Hear the crickets, see the moon, side by side and through and through. No limit to what we can do. Hold on tight.